Altså det vi ser fra disse dataene, det at jentene har endret seg mest, som jeg har sagt. De har endret seg på den måten at de har antageligvis et mer åpent verdisyn. De mer nysgjerrige når det gjelder seksuell eksperimentering enn tidligere. De mindre homofobe, og de også seksuelt mye tidligere aktive enn guttene. Denne kjønnsforskjellen her sånn, på et helt år, altså at jenter et helt år tidligere enn guttene seksuelt aktive, den også forholdsvis ny. Og dette alt ting som vi i engelskspråklige sammenhenger kaller the Nordic pattern. Et stykke på vei finner du det samme i Sverige og Danmark, men ikke så uttalt som i Norge. Så dette noen veldig interessante mønstre som verdt å reflektere rundt. Altså, hvorfor, på hvilken måte har jentene forandret seg så mye som de har? For dem av dere som driver med undervisning og sånn, synes jeg det kunne være spennende å få ungdommer til å reflektere rundt dette. Har det sammenheng med at jentene nå tar høyere utdanning i mye grad enn guttene? At de på en måte har kommet inn i samfunnet med en slags altså, kraft, med et slags pågangsmot, som har disse virkningene i tillegg. Hva skjer ellers når det gjelder den faktiske seksuelle aktiviteten? Jo, det som skjer i tillegg, som jeg ikke skal snakke så mye om, det at altså, repertoaret av praksisformer utvider seg veldig. Det som helt tydelig at oralseks har kommet inn som et forholdsvis definerende kjennetegn ved et seksuelt møte. Det noe som de fleste tar del i, og omtrent samtidig med at de har et vanlig heteroseksuelt samleie. Tidligere så var oralseks noe som gjerne ble regnet som en mer avansert form for seksualitet. Altså noe du gjorde etter at du hadde hatt et vanlig heteroseksuelt samleie. I dag så dette noe som like ofte dukker opp i forkant. Noe du tidlig for eksempel også så på en litt annen måte i amerikanske filmer, for eksempel, som noen har sett det der. Sånn at vi ser også at repertoaret av praksisformer har økt, og det liten tvil om at dette også har sammenheng med denne veldige seksualiseringen av det offentlige rom. Altså, hvordan du suger kjæresten din har vært mange reportasjer om det i Mag og det nye, for eksempel. Så på mange måter så ser vi avtrykket av disse narrativene om seksualitet, hvordan du handler, hva du gjør, og så videre. Og dette ser ut til å forplante seg inn i handlingsrommet i veldig sterk grad. Det som imidlertid aller mest har preget ungdomsliv og endringen fra 92 til 2002 og frem til dag, det selvfølgelig denne dingsen her sånn. Det mobiltelefonen. Og den har selvfølgelig også preget våre alles liv. Hvis dere ser rundt dere, så ser dere at denne altså jeg kom med fly hit i går kveld, og du ser i det øyeblikket flyet lander, så ser du det folk gjør. Det selvfølgelig tar opp mobilen for å sjekke meldinger og begynner å snakke og sånne ting. Altså, de dramatiske endringene denne dingsen her sånn har innebåret for våre liv, tror jeg det veldig vanskelig å overskue skikkelig. På samme måte som de aller fleste av dere i deler av arbeidsdagen vel sitter ved en PC, vil jeg tro. Hvertfall forholder dere til en PC. Så dette har vi også sett ganske mye på. Jeg har et helt kapittel i boken min om seksualitet som omhandler dette. Altså, hva skjer med den kommunikasjonen som medieres over nettet og gjennom mobiltelefoner. For det første, hva bruker ungdommene og delvis da voksne mennesker dette til? Jo, de bruker det til selvfølgelig å snakke med mobiltelefonen, til å sende SMS-meldinger, de to vanligste tingene. De bruker det i MMS, de bruker det i noen grad for å få tilgang til nett, og de bruker det i noen grad for å få tilgang til kamera. For voksne mennesker, litt høyt opp i alder, min mor, hun opptatt av å bruke mobiltelefonen fordi det gir trygghet. Altså, hun forholdsvis litt på foten, men det flere av hennes veninner som litt eldre, som redde for å falle i leiligheten sin, brekke beinet, og da det greit å ha mobilen i lomma for å kunne sende en beskjed. Altså, den trygghetsdimensjonen noe som kjennetegner, viser studier. Folk som 60 pluss, det godt å ha mobiltelefonen, fordi det kan skje noe med deg, liksom. For folk som fra altså i mellomgenerasjonen, som har unger, som har kjøp som skal gjøres i butikken og så videre, så det logistikk som en veldig viktig dimensjon. Altså, stikker du innom og henter ungene, det du som bringer i dag, drar du innom butikken og kjøper en melk
og så videre og så videre. Jeg på vei hjem nå, kommer du snart. Og så sånne knappe, tette meldinger som da gjør hverdagen lettere å leve. For ungdom så det derimot I veldig høy grad denne tredje dimensjonen som veldig viktig ved bruken av disse tingene her. Sånn. Det emosjoner flørt. Altså ungdom lever veldig mye av sine liv på nettet og gjennom mobilen. Det veldig mye av snakket som foregår som rett har å gjøre med å forhandle grenser for et vennskap, foreslå ting, kommer du dit, skal jeg dra dit, foregår det noe, skjer det noe, som mine barn, jeg hører jo av og til, de liker det dårlig hva de sier I mobilene, og det ofte sånn, ringer, skjer det noe? Korte, enkle meldinger liksom. Jo, så skjer det noe da. Så forsvinner det. Men hele denne skal vi si, intimitetsdiskursen, den har veldig mye føringer på ungdomsbruk av IKT, viser det seg. Og det I den sammenheng vi selvfølgelig da kommer inn og prøver å se på hva slags konsekvenser har det for også seksualitet, intimitet, har det betydning for hvordan de samhandler erotisk på nettet. Altså en av de veldig sterke historiene jeg hørte som da jeg intervjuet ungdom på disse tingene her sånn, Jeg kanskje kan ta og lese litt av forresten her. Jeg tror kanskje man kan bare fortelle poenget. Altså, vi intervjuet en gutt. Som var ganske veldig flink på skolen, men litt spesiell, litt innadvent, så litt sånn ned på de andre ungdommene I klassen og sånne ting. Og så spurte han til en stund da om han hadde hatt kjæreste, og så svarte han at han hadde en kjæreste. Spurte bare om han ble kjent med henne, eller med vedkommende som vi spør, da vi prøver å unngå å binde opp I en bestemt type biologisk kjønn. Og så kom det frem at jo, det var en jente, og han truffet henne på nettet. Dette hadde skjedd I mars eller noe sånt, og så hadde han da snakket med henne frem og tilbake ganske lenge og så hadde det begynt å gå dårligere og så hadde det blitt slutt da I november og så skjønte jeg liksom ikke helt historien men etter hvert så kom det frem at han hadde aldri truffet henne face to face altså. Sånn at dette var virkelig sånn the rise and fall of a relationship bare på nettet Og han hadde begynt å merke at hun var veldig irriterende, selv om hun var premenstruell. Dette var en gutt på 16-17 år som hadde uttalt seg veldig veslevoksent om kvinner I sin alminnelighet, basert på det her sånn. Altså, at kvinner jo sånn og sånn, liksom, og sånne ting. Så etter hvert så begynte begge vi å se på hverandre under en kvinnelig assistent jeg hadde, sånn, som da, stipendiat, som da liksom, vi fikk begge samme mistanke, så vi spurte til slutt, men altså, du traff henne aldri ansikt til ansikt? Nei, det gjorde han ikke. Og ja, men du følte ikke at det kunne være liksom et savn eller noe sånt? Nei, ikke egentlig, men jeg traff henne etterpå, fortalte han. Altså, det ble slutt I november, og så hadde de truffet hverandre da I februar. Da hun bodde I en annen by, og så kom hun til Oslo, og så traff han til ansikt til ansikt da, på en kafé, han inviterte henne ut på en kopp kaffe, liksom. Så ville jeg, hvordan var det da? Nei, det var liksom litt sånn uoversiktlig, mye mer upresist, liksom. Sånn at han opplevde helt åpenbart at han hadde mye mer kontroll over den situasjonen på nettet. Altså, da var han veldig god til å på en måte få riktige svar og liksom filtrere og liksom mene saker og ting der. Så det var liksom en fortelling. Mange andre fortellinger vi fikk var av da arten en kompis av han som da på huk på Oslo på en ballstrand ser så vidt en jente som han kjenner en som kjenner liksom en veldig perifer relasjon han kjenner noen som kjenner henne, tror han I hvert fall får kontakt med henne, hun på vei til å gå fra ballstranden og det eneste de får sagt hva mobilnummeret ditt liksom så skriver han det og så begynner det å sende sms-meldinger mens hun på bussen fra Hupa 1 til Oslo og så sier han at I løpet av dagen før klokka 7 så har de sendt 25 sms-meldinger og avtalt å møtes om kvelden sånn at den veldige intensiteten I denne samhandlingen og hvis dere har sett ungdommer som, hvor raske de på sånne ting så går sms-meldingene altså det kan være liksom 10 stykker på et minutt liksom altså. Og han traff henne samme kvelden og ble kjæreste med henne
Altså, hvis jeg da hadde truffet en jente da jeg var 16 år, og hadde lyst til å få kontakt med henne og gitt henne familiens telefonnummer, så ville det selvfølgelig vært et meget risikabel foretak for henne å ringe hjem, og i hvert fall liksom, etter klokka 10 om kvelden. Men altså, sms-meldinger tikker jo og går hele natta, liksom. Ligger ved siden av ungene på rommet og sånne ting, sånn at de får altså et veldig intenst forhold til dette, og veldig mye av forhandlingene også om altså kjærestestatus, om erotiske grenser og sånne ting, de foregår opplagt gjennom mobiltelefon, og som vi skal komme tilbake til delvis på nettet. Så det vi finner faktisk at, og dette høres kanskje pusset ut, altså det en veldig sterk assosiasjon, i hvert fall så var det det for en 3-4 år siden, mellom samleide byalder og bruken av mobil. Altså de som tidlig bruker mobil veldig mye, de har mye høyere sannsynlighet for å tidlig være seksuelt aktive. Så det høres selvfølgelig helt absurd ut, tenkte jeg da jeg så det først. Så du har jo ikke sex med mobiltelefonen, hvis for sånn. Men nå, for det første så har ganske mange ungdommer det. Altså de sender bilder, vi fikk veldig mange fortellinger om at nå må du nesten fortelle hva det som kommer her, altså. Det var litt... Jeg litt pysen at du ikke fortalte oss hva som kom her nå, altså. Men det foregår altså veldig mye altså erotisert samhandling på nettet, men selvfølgelig det i noen grad uttrykk for at de som mest aktive, har flest venner og så videre, at det noe som kalles tredje variable her, altså de som mest aktive, har flest venner, mest utadvendte, kanskje bruker mest alkohol, de også de som har høyest frekvens av mobilbruk. Men sannsynlig så står det igjen en effekt av selve mobilbruken, så for oss så ser det ut til, og dette er ganske grundig inn på i boken min, det ser ut til at bruken av mobiltelefon på en eller annen måte har utvisket grensene mellom fysiske kropper. Altså du medierer mye kontakt gjennom mobilen, du kan ligge og viske telefonen, du kan sende bilder av deg selv, ikke få ungdommer sender bilder av kroppen sin til kjærester, folk de mer eller mindre tett på, som en form for sånn, litt sånn gavepreget handling. Etter en stund når de kjærester, liksom, så kan begge spørre om han kan du sende liksom, et sånt bilde av deg selv. Liksom. Man kan sende bilder av brystene sine eller et eller annet sånt. Så det foregår forholdsvis mye, forholdsvis intim kontakt gjennom mobilen. Du får jo tillegg bevegelighet, fleksibilitet, altså du kan komme deg til og fra fester, intimitet, lek med grenser, altså foreplay. Altså, du gjør unna noe av det som du tidligere gjorde på festen for å finne ut om du interessert og sånne ting. Hva synes du om meg og sånne ting? Det gjør du unna på mobilen. Så, og dette synes jeg, det jo klart for få studier dette her sånn, men vårt inntrykk at her har det skjedd dramatiske endringer i ungdomsintimsfære. Mye på godt, vil jeg si. Altså, dette det er mye lettere å bli avvist, selvfølgelig. Det jo uhyre flaut å bli avvist i en kompisgjeng, hvis du tenker at du har sjans på en dame offentliggjør det, går over gulvet for å engasjere en til å danse og sånne ting. Hvis alt dette kan gjøres unna, sånn helt privat, uten at det flere enn deg og dama du interessert i som blir klar over det, så det selvfølgelig det noen fordeler forbundet med det. På den andre siden så det også en mørk side her, og dette da ikke minst knyttet til sånne steder som dette. Altså dere som jobber med ungdom bør, hvis dere ikke har gjort det allerede, så må dere logge dere inn når dere kommer hjem fra dette møtet her, sånn, på deiligst.no og se den verdenen som da har 500 000 brukere i dag. Hvor mange som har vært inne på dette her, sånn her huset? Hånd ordentlig være. Ja, det alt for få. Dette virkelig dårlig. Altså, at det liksom 15% som kjenner denne verden her sånn, det virkelig skammelig når det gjelder at dette et av de aller viktigste stedene hvor ungdom forteller historier om seg selv, forteller historier om hvem de har lyst til å bli kjent med, og hvor det i tillegg ligger rundt ganske mange folk på, altså i voksen alder opp til min alder, og vaker for å plukke opp ungdom som da, er nysgjerrig på å også gå videre i denne typen utforsking av intimitet. Ja? Ja, nettopp. Det de gjør her sånn, og dette altså knyttet for jenter i veldig høy grad, altså for gutter så det veldig høy grad knyttet til dette. Det å ha en mage som Brad Pitt, six-pack.
og det interessant, det derfor jeg har tatt det bildet av en gutt, det interessant at dette jo i og for seg et atskillig mindre seksualisert område av kroppen, vil de fleste oppfatte at det altså i hvert fall i vår kulturkrets, enn dette for eksempel, som vi vil oppfatte som mye mer tydelig erotisert og seksualisert, og for gutter så det dette, delvis det, delvis altså overkroppmuskler. For jenter så det pupper og rumpe. Og ut fra dette så vil du da kunne rate andre. Gi meg 10, 10 det beste du kan få, og gi meg 10, og fortjener ikke en 10-er, ikke dette deilig, altså sånn forskjellige litt sånn fløtende og fristende formuleringer. Du kan få mer hvis du gir meg en 10-er og sånne ting. Så det et veldig sånn trykk på grenser. Og nå var det, som dere kanskje husker, i forrige uke en sak i Ålesundsfraktene, hvor en mann var tiltalt for en av de aller groveste seriene av voldtekter som har skjedd i Norge noen gang, altså til mange mindreårige, og han hadde plukket av folk på, på derligst særlig. Så jeg vil si at dette noe dere bør gjøre dere kjent med, og vi har intervjuet masse ungdommer om dette, og fellestrekket at veldig mange ungdommer ikke særlig genert over å legge ut bildene av seg selv, altså. Vi har intervjuet ungdommer som forteller at viser bilder av seg selv, så det ganske seksualisert, sånn som jeg ser det, men som i tillegg kan plukke ut ganske mange klassen, kompiser og så videre, som da har bilder ute, som de kjenner. Og her det noen sånne krypterte systemer, hvor du forholdsvis lett også kan komme i kontakt med folk. Altså, de legger ikke ut e-post eller mobilnummer her sånn, men du kan komme i kontakt med folk hvis du melder deg på et eller annet sånt kryptert system. Hallo. Ja? Du bruker jo begrepet ungdom, og det jo en stor gruppe. Det noe sånn tall rundt hvor stor del av, eller prosentvis del av ungdom det som bruker det her systemet? Altså, vi har ikke så veldig gode estimater på det, men vi vet fra en stor studie som Redd Barna stod bak, at i ungdomsverden så nok det, litt avhengig av hvilken aldersklasse du snakker om, så det nok en 50-60% som har vært borte i sånne steder. Men det klart at det aller meste av dette forholdsvis uskyldige ting. Og når det gjelder ungdom som bruker altså disse forskjellige programmene hvor du kommuniserer med andre ungdommer, altså hvis det mange av dere som har unge som kommer inn fra skolen, så logger de seg inn på forskjellige programmer hvor du kan kommunisere med andre i klassen og sånne ting. Sånne ting, det det opp til en 70-80% som driver med. Når vi så går ned til de farlige tingene her sånn, altså de som har vært med på sånne ting og møtt en person som da du har blitt kjent med på nettet, så vi nede på en 5-6%. Hvis den personen i tillegg en voksen person, så vi nede på 1-2%. Og hvis du i tillegg til det krever at det skal være en person, voksen person som det skjedde noe ubehagelig med, så vi nede på rundt 0,5% eller noe sånt. Så, altså, for å si det enkelt, dette noe som veldig mange ungdommer i berøring med på en slags sånn allmenn måte. Og vi har intervjuet masse ungdommer om det, og det viser seg at de aller fleste har høy kompetanse på det. Altså. Jeg skriver også om det i boka, altså. Hvis jeg hadde prøvd å logge meg der og latt som jeg var jente 13 eller gutt 13, så ville 99,5% ferska meg med en gang. For du snakker feil, altså du har ikke jargongen, du bruker tegn på en feil måte og så videre. Og hvis jeg i stedet da hadde brukt et halvt år på å prøve å lære meg det, som vi må regne med at en god del av de pedofile som ute her sånn gjør, så vil du allikevel ha ganske store problemer, altså. Det enormt vanskelig å lære seg ungdomsjargong på den måten der. Og det det viktigste ungdommene gjør for å få kompetanse her. De leser at dette en fake fyr. Altså det står at du sexy baby 16, mens du i realiteten en gammel gris. Altså sånne ting kan ungdom veldig fort avsløre. I tillegg så har de en rekke andre teknikker. De ber om å få bilder sendt over, for eksempel. Du kan ha et bilde som fake, men det vanskelig å ha flere bilder som fake. I økning av bruker de webkameraer, som da gjør at du kan gå inn og sjekke at folk faktisk der, og da ber du om at det kommer viser seg sitt webkamera før du slår på ditt eget. Du har oppfølgingsspørsmål, både for eksempel hvis vedkommende sier jeg veldig interessert i hiphop og rap, så spør du hva var det egentlig hiphop, altså 50 Cent siste album var, og det skal ganske godt gjøres å være så inne i denne verdenen hvis du på en måte ikke en faktisk del av den, altså. Og dette noe veldig mange ungdommer har en høy kompetanse på. På den andre siden så overdriver de også sin kompetanse. Altså de tror de bedre enn de virkeligheten til å avsløre sånne fake typer.
Så, så vi har en dobbeltbild her sånn. Mye kompetanse, men også litt overmot, som gjør at noen faktisk sårbare. Og til slutt, de som mest sårbare, hvem det? Det selvfølgelig, nær sagt, de som mest sårbare, altså de som mest sårbare fordi de har problemer, omsorgssvikt, problemer, savnet til voksne mennesker, mye rusbruk og så videre. Så, så jeg vil si at, som så mye annet, så dette et sted som berører veldig mange ungdommer. En liten gruppe kommer i kontakt med ubehageligheter her, sånn, og den gruppa har mange av de kjennetegnene mange av dere vil vite veldig mye om på forhånd. Men for denne gruppa så har dette blitt et nytt farlig felt. Så for å konkludere når det gjelder sex, så skal vi snakke litt til slutt om rus. Så har vi da lavere debutalder, ungdom blir seksuelt tidligere aktive, særlig gjelder det jenter. Vi har mer varierte seksuelle praksisformer, oralsex som et nytt og definerende kjennetegn. Ganske mange ungdommer leker seg litt med sånne altså, forskjellige former, sånn håndjern, dildo, pisker og sånne ting. Altså ting som, som kanskje virker litt kinky og merkelig, men dette ting som da har kommet i økende grad inn i bruk hos forholdsvis på andre måter konvensjonelle ungdommer. Jenter har litt skjevere liv, som, som vi kaller det her sånn, altså litt mer utforsking av grenser mellom kjønnskategoriene. Den store endringen nok da IKT, altså bruk av mobil, nett og sånt. Jeg tror jeg vil si at det mindre skam, det mer lyst, det lettere for særlig jenter å gi uttrykk for kåtskap og glede og altså gå inn i seksuelle relasjoner, men det farligere å være sårbar. Altså baksiden av dette at de ungdommene som har problemer med å sette grenser, dårlig oppfølging hjemmefra, de ungdommene som bruker tidlig mye rusmidler, de har større sannsynligheter for å ende ut i grenseformer mot prostitusjon, for eksempel. Vi kunne snakket mye om det også, men det har jeg ikke anledning til. Men det altså grensen mellom salg av seksuelle tjenester, prostitusjon og sånne ting, så det en god del ungdommer som gjør erfaring. Det skriver jeg altså en del av min bok. Ok, da til slutt skal vi snakke siste halvtime om rusmidler, og hvilke rusmidler det som utgjør universet for norske ungdommer? Da vil jeg si at det da en 5-6 viktige ting. Det alkohol og sigaretter, de legale rusmidlene, noen vil jo ikke kalle sigaretter for rusmiddel, men i hvert fall et psykoaktivt stoff. Det hasj, amfetamin, kokain, ecstasy, heroin. Så det noen som sniffer, noen som bruker anaboliske steroider. Fellestrekket at dette i økende grad brukes i et blandingsmisbruk. Jeg skal da snakke primært om to ting her. Jeg skal snakke primært om alkohol og litt om hasj, og så skal jeg snakke litt om ecstasy. Heroin, om det å si at heroinbrukerne blir eldre og mer slitne, det veldig lite nyrekruttering av unge mennesker på heroin. Altså, da har jo Tromsø aldri vært en sånn virkelig heroinby. Det har vært fra gammelt av da jeg bodde i denne byen her, så var det typisk amfetaminby. Det har blitt en heroinbrukende gruppe her etter hvert, men gjennomgående så har denne gruppa i hele Norge blitt mer nedslått, utslått, eldre, stadig større andel på metadon og så videre. Så heroin har i økende grad blitt så godt voksne, delvis eldre menneskers rusmiddel i Norge. Hva så med dette, denne gruppa her sånn, av disse stoffene, amfetamin, kokain og ecstasy, som da vi, når jeg plasserer sånn, så det fordi at dette en slags sånn stadieperspektiv som ligger under. Når de begynner å eksperimentere med rusmidler, så det normalt alkohol, og omtrent samtidig så begynner de ofte å røyke. Det neste illegale rusmidlet som dukker opp, det hasj. Deretter så kommer disse stoffene, og til slutt kommer dette. Det betyr at de som da, i tillegg så det en del folk som bruker piller av ymseslag, altså benzodiazepiner, så det. De som ender opp heroin, de har normalt kjørt hele løpet der sånn. De som kommer bort i kokain, de normalt godt erfarne med de greiene her sånn. Dette jo denne andre boken jeg beskrev her sånn. Denne boka som heter Bitterskjøtt, at jeg beskriver de tingene her sånn. Og da kan vi først ta et lite oversiktsbild her sånn. I samme tidsspenne som vi beskrev i sted, altså hvor det var veldig dramatiske endringer på seksualvanefeltet. Og da ser vi at når det gjelder hasj, så ser vi noe av det samme. Vi ser at det en dramatisk økning, altså i samme perioden som det var en dramatisk reduksjon i median samleie debutalder, så ser vi at det en dramatisk økning i andelen som har brukt hasj. Dette noen gang brukt hasj, og det i aldersklassen 16-19 år.
Og vi ser at fra rundt 5 så var det I løpet av 90-tallet da opp mot 15%. Altså omtrent en tredobling blant gutter, og vi ser også at jentene da fra 4 til nesten 10, så det var altså mer enn en dobling hos jentene. Så på 90-tallet så var det en dramatisk økning I andelen som brukte hasj I Norge. Altså på en eller annen måte var 90-tallet, det var det bare slutten av 60-tallet hvor hasj altså ble introdusert I Norge I slutten av hippietida, at vi har sett tilsvarende endringer I det illegale rusbildet I Norge. 90-tallet, dramatisk vekst I hasjbruk. Alle kommuner I Norge fikk tilgang på hasj. Det ble hasjbrukermiljøer over hele Norge. Det finnes ikke en eneste kommune I Norge I ved slutten av 90-tallet hvor ikke ungdom rapporterer at de kan få tak I hasj om de anstrenger seg litt. Hvis vi ser på bruk av annen narkotika, og her det da primært ecstasy, amfetamin, delvis kokain, eller I liten grad heroin selvfølgelig, som mye mindre prevalent, så ser vi at endringen for gutter var enda større, altså fra 1% opp til rundt 5%. For jenter fra rundt 1 opp til rundt 3%. Altså det veldig små tall her, sånn at prevalensen litt usikre, men tendensen helt over tvil. Det foregikk også en dramatisk økning, selv om tallene mindre, når det gjelder illegal rusbruk I Norge på 90-tallet. En rekke andre kilder viser dette. Det også kilder I andre europeiske land som understøter det samme bildet her. Sånn. Det skjedde altså nå på 90-tallet. Og hvis vi forfølger disse trendene innover på 2000-tallet, så ser vi at kurvene knekker. Altså rundt 2000-2001 så knekker kurvene, da bremser denne veksten opp. Da blir det brått mindre økning, og noen av de siste tidsseriene tyder på at det har vært en tilbakegang. Så hvis vi ser endringen på 90-tallet, så det en kraftig økning I hasjbruk, økende amfetaminbruk. Vi får introdusert MDMA eller ecstasy. Og det vi kan spørre om da selvfølgelig, det hva var grunnen til dette? Det er viktig å tenke når vi jobber med ungdom. Altså, hvorfor blir det verre I en sånn avgrensbar periode? Jeg har prøvd å antyde noe om hvorfor seksualadferdsmønstret endret seg. Og spørsmålet da, som vi ofte har tenkt, ungdom har fått det verre. Altså, de psykosociale risikofaktorene har blitt sterkere. Vanskeligere å være ungdom på en eller annen måte. Alternativet må da være at det har blitt nye sosiokulturelle mønstre, altså at rusbruken får ny mening, at den kobles til nye musikkstiler eller et eller annet sånt. Og det tror jeg da mye mer sannsynlig at det svaret. Det veldig vanskelig å finne indikatorer på 90-tallet som på en eller annen måte skulle fortelle at det blir mye verre brått sånn fra 1990, 91, 92, 93 å være ung, altså mye vanskeligere å være ung. Derimot så det veldig lett å se indikatorer på det sosiokulturelle feltet, at det ungdomskulturelle bildet endret seg veldig kraftig. Ja? På parallellen mellom den utviklingen av ungdomskulturhus og den voksne kulturhus, at det henger på en måte litt så vekk. Ja, men det altså, du finner ikke et så dramatisk endring I alkoholforbruket, og det I liten grad så tyder dette på å bre seg inn I voksekulturen. Vi har dårligere data når det gjelder hasj, for eksempel. Ja, det må være vanskelig å tappe voksekulturen. Ja, men det kan godt være at det andre indikatorer på voksenkulturer, altså det kan nok være, men den linken til narkotika finner du nok primært I ungdomsgruppene, altså. På den andre siden så har vi for dårlige data i voksengruppene, altså på illegal rusbruk. Vi kan ta opp dette litt mer mot slutten når vi har sett hva som antageligvis har skjedd I ungdomsgruppene. Det som skjedde I ungdomsgruppene var nemlig at vi midt på 90-tallet så fikk vi altså denne kraftige house ecstasy-bølgen inn. Dette bildet her sånn da fra Kværner, gamle industribygget I Svartdalen utenfor Oslo. Nedlagt industri, hvor plutselig 1700 ungdommer danser rundt. Og dette var veldig typisk på 90-tallet. Altså svære fester. Dette hadde vi også I noen grad I Tromsø for eksempel. Og her ble 60 personer tatt for bruk av ecstasy. Altså jeg har spekulert litt rundt hva var dette for noe? Hadde det noe å gjøre med liksom den sånn politiserte hasjbruken som du finner I slutten av 60-tallet I USA? Altså anti-Vietnam,
Make Love Not War, hvor det helt klart var en sånn motkulturell dimensjon. Altså de første hasjbrukerne var jo helt klart folk som var skeptisk til mye av USAs politikk, til liksom i Norge til det til etterkrigsprosjektet med byggingen av land og så videre. De representerte alternative verdier. På denne tiden så sa, som dere vet, Thatcher, there's no such thing as society. Og en hypotese kunne være at, jo det er det, altså det er noe vi oppfatter som en slags fellesskapsprosjekt, vi som danser her sånn, og vi er på den måten uenige i noe av det Thatcher og en slags nyliberalistisk politikk hevdet. Så kom tilbake til at jeg tror det er ganske, en ganske viktig forklaring, altså jeg tror at på denne tiden så ble ungdomskulturer, det ble fellesskapskulturer, og de etablerte seg altså symbolsk nok i alle europeiske byer nettopp i nedlagte industrilokaler. Altså det var langs Themsen i gamle varehus, det var i Oslo så var det nettopp i disse nedlagte industribyggene, og det startet i og for seg veldig mye av denne teknomusikken i Detroit, som da plutselig hadde en kvart million arbeidsløse bilindustriarbeidere. Så på en måte på et industrisamfunn som hadde opplevd store tilbakeslag på 80-tallet, så vokser det noe nytt, og det får et bestemt ungdomskulturelt uttrykk. Men dette har vi også da prøvd å måle mer presist. Det mest typiske ved denne kulturen er altså ecstasy. Så ecstasy-bruk er det som særlig kjennetegner 90-tallet. Og det vi lurte på her sånn var da, for liksom å få greie på hva skjedde i ungdomskulturene, så spør vi, er ecstasy-brukerne annerledes enn brukerne av hasj og amfetamin? Finner du her, for dette rusmiddelet, en sammenheng til atferdsproblemer, som er veldig typisk ellers når det gjelder illegal rusbruk, også diagnosen altså ADHD? Er det sammenheng til internaliserende mentalhelseproblemer som depresjon og angst? Og dette er i så fall, skal vi si, det tradisjonelle bildet. Jo, altså det er atferdsvanskelige ungdommer, og det er ungdom som strider med depresjon og angst. Altså her har vi på en måte barne- og ungdomspsykiatriens tradisjonelle forklaringer på at noen er rusutsatte. Da jeg beskrev, altså jeg var stipendiat på Psykiatrisk institutt på Universitetet i Oslo, og da jeg jobbet med dette her sånn, så snakket jeg med min gamle professor i psykiatri, og han sa da at altså det er her du finner svaret på dette her sånn. Egentlig så holder det å lese de studiene jeg gjorde på slutten av 50-tallet. Dette her nede, det er bare surr og rot. Altså, ungdom med trøbbel, de har alltid hatt samme kjennetegn, litt ulike rammer rundt dem, men det er noen sånne grunnleggende diagnoser som ligger og genererer dette resultatet her sånn. Du bør ikke begynne å gå på noen house parties og sånn for å finne ut av det her sånn. Les boka min isteden. Så spørsmålet er da, holder det med forklaringer i dette domenet her sånn? Altså, ligger det noe inni ungdommene, angst, depresjon og atferdsproblematikk eller noe sånt? Eller må vi på en måte ut og se på den konteksten de fungerer innenfor? Som sosiolog så vil jeg da ikke uten videre avskrive at jo, det har skjedd noe i det ungdomskulturelle bildet også. Men for å finne ut hva som kan ha skjedd, så må vi selvfølgelig prøve å tappe da et kart over forskjellige ungdomskulturelle interesser. Og da brukte vi lang tid på å finne ut hvilke typer musikk kan tenkes å være markører for denne utagerende, ecstasy-nysgjerrige ungdomsgruppa. Og da ser vi det er et veldig omfattende kart her sånn. Disco, pop, soul, funk, jazz, rock, 60-tallet rock, og så videre. Og det som kunne kanskje være mest nærliggende var å tenke seg at det var house og techno, som da var den klareste markøren av ecstasy-bruk. Det var det de spilte på Hypersted i Oslo, for eksempel. Mens da hiphop-kulturen, som ellers er veldig populær, ikke har hatt denne nysgjerrigheten for denne type sånn, halvhallusinogene stoffer som ecstasy er. Derimot vil du da tenke deg at disco-pop-orientert ungdom, altså Britney Spears og sånne ting, de ville virkelig ikke være nysgjerrige her sånn. Så lagde vi noen modeller og så på materialene våre, og det vi fant det var da i denne komplekse multinomiske log-reg lifetime ever use-modellen, så vi da på prediktorer for disse tre stoffene. Og la meg bare kort si at det er noen forskjeller mellom hasj og amfetamin og ecstasy-brukere.
Vi skal ikke gå så detaljert inn på dem. Det som er interessant med ecstasy-brukerne, som vi har mest interessert i her, det er for det første at det en viss sammenheng til disse tradisjonelle kjennetegnene. Jo, de bruker mer rusmidler. Alt dette er signifikante prediktorer. Det er også en sammenheng til alkoholproblemer. Derimot så ser vi at det ikke noen særlig... det vi ser at amfetaminbruk mer knyttet til adferdsproblemer, conduct problems. Og vi ser at det ikke noen særlig sterk sammenheng på dette nivået til angst og depresjon. Altså dette skårer for angst og depresjon. Så vi kan si foreløpig at jo, alle disse tre rusmidlene, de vokser hvis forstand ut av legale rusmidler. Altså det ungdom som har brukt, mye alkohol, og delvis alkoholproblemer som overutsatt. Og det også en viss sammenheng til adferdsproblemer, men den sterkest for amfetamin. Ikke mye angstdepresjon, og der hele bildet sagt for hasj og amfetamin. Derimot så ser vi at når det gjelder ecstasy, så det en del andre ting som kommer veldig kraftig inn, nemlig hele dette sosiokulturelle feltet. Vi ser at house-musikk, hvis du interessert i det, så har det en veldig sterk effekt, altså det en fordobling av sannsynlighet. Hvis du tidligere har vært på et house-party, så ser vi at det en seksdobling av sannsynligheten for å komme bort til ecstasy. Så ecstasy, for å si det enkelt, den vokser delvis ut av tradisjonelle risikofaktorer for rusbruk, kan vi si, men den har også en veldig sterk forankring i hele dette sosiokulturelle feltet. Sånn at det nyttet ikke, måtte jeg forklare gamle professor Kringling, at det nyttet ikke å lese hans lærebøker. De var ikke gyldige til evig tid. I tillegg så kunne vi altså merke oss at det hvis vi bare ser på en annen interessant sak her, så ser vi at diskomusikk hadde en negativ signifikant assosiasjon til ecstasy-bruk. Altså, her sannsynligheten mindre enn 1. Altså, med andre ord, hvis du da finner på rommet til datteren din på den tiden var Spice Girls det viktigste disco-bandet, for jenter i hvert fall, men også i noen grad for gutter. Hvis du fant dette albumet hjemme hos datteren din, så kunne du være ganske safe på at det ikke var noe ecstasy ut og gikk. Jeg sa dette til politiet en gang, altså at politiet i et sånt foredrag jeg holdt for hele toppskiktet av politiet, politidirektøren og jeg tror justisministeren og sånt var det, så sa jeg at altså politiet veldig diffus når det gjelder å gå ut med hva de skal se etter, eller sånn narkoproblematikk, altså at ungdommene ser litt sløve og uinteressert ut, har litt vassende øyne og sånne ting. Jeg har barn selv, og jeg ser at det jo sånn det jo hele tiden. Så du får alt for mange falske positive, men be i stedet om at politifolkene går og sjekker av hva slags platecovere som da gir risiko. Så hvis det Spice Girls eller Westlife, så kan de være helt sikre. Det kan politiet gå ut og si. Og mens med morsomhet, men de synes ikke det var morsomt. Så var litt sur ut. Men det nok da sånn, konklusjonen da tross sånn at det altså et veldig sånn sosiokulturelt felt rundt dette. Og for dere som jobber med ungdom, så betyr det at det i veldig høy grad hva slags rammer ungdom lever under. Altså om det utvikler seg en sånn kultur i Tromsø for eksempel, altså hvor det blir hipt og kult og inn å være en som bruker hasj eller en som bruker ecstasy eller kokain som mye mer på vei opp nå. Så det noe som selvfølgelig på samme måte misforstand som disse nettstedene gjør det farligere å være sårbar som ungdom. Altså, det nytter ikke bare på en måte å tenke seg psykiatri som diagnoser som ligger inni den enkelte. Psykiatri har å gjøre med at bestemte former for sårbarhet kan gi risikofaktorer som da veldig avhengig av det sosiokulturelle landskapet de ungdommene befinner seg i. I det øyeblikket det masse dop ute og flyter, og ikke minst det øyeblikket det de kule ungdommene som definerer hva som kult å bruke, så det mye farligere å være sårbar. Altså, analogien kan være at det ikke nødvendig så veldig farlig i trafikken å sitte i rullestol, men i det øyeblikket det skal over en vei hvor bilene kjører på den veien 150 km i timen, så det farlig å være sårbar. Sånne bilder tror jeg vi må tenke oss, og da har 90-tallet vært en periode hvor det har blitt veldig mye farligere å være sårbar både på rus- og sexfeltet.
Likevel så da det jeg sier nå, det da i fare for å være en fortegning av situasjonen, fordi det etter mitt skjønn da tross alt alkohol som det viktigste rusmiddelet. Det veldig lett å snakke om ecstasy, kokain, litt sånn spennende, eksotiske, fjerne ting. Antageligvis det veldig få av dere som bruker sånne ting i denne salen her, men dere bruker nesten alle, vi bruker nesten alle, da alkohol. Og det også det viktigste rusmiddelet for de ungdommene dere møter i deres hverdag. Men kanskje vanskeligere å snakke om, fordi det noe som definerer alles hverdag hele tiden. Så jeg vil da avslutte med å si noen få ord om alkohol. Alkohol viktigst. Det starter med alkohol, det har jeg vært inne på allerede. Når ungdom begynner å eksperimentere med rusmiddel, så begynner de med alkohol. Forebygging av alkoholbruk også god narkotikaforebygging. Og der vil jeg si at alkohol, debutalder, et kjernefelt. Altså, når det du begynner å bruke alkohol? Det et område som alt tyder på at det mulig å arbeide på veldig meningsfulle måter. Hvis vi ser på alkohol, så har da, mens det ser ut til å ha vært en knekk i kurvene når det gjelder illegal rusbruk ved årtusenskift omtrent, så ser det ikke ut til å være et sånt mønster for alkohol. Og det som i tillegg ser ut til å være situasjonen, at tradisjonelle mønstre med helgefyll, de suppleres, de erstattes ikke med nye drikkemønstre preget av kontinentalt forbruk, altså bruk av vin i ukedagene for eksempel. Dette veves i økende grad inn i et blandingsbruk, altså både i voksne og andre aldersklasser. For eksempel så ser vi i dag at fyllekjørere, som i min oppvekst og barndom da var alkoholbrukere, i økende grad i dag har også piller eller markører av cannabis i blodet. Sånn at vi ser at alkohol brukes i kombinasjon med andre rusmidler. Det øker. Og den sterkeste økningen sett til alkoholbruk, den faktisk da i belastede segmenter. Jeg får gått mye inn på det her, men her det en teori som er knyttet til det som vi kan kalle totalkonsum, eller en kollektiv drikkekultur, som den som har fått økt oppmerksomhet i de senere år. Den kort og godt knyttet til at endringen i alkoholbruk, når alkoholbruken i et samfunn øker, så øker også andelen alkoholikere. Altså andelen alkoholikere ikke liksom en relativt isolert liten gruppe mennesker som omtrent like stor uansett de generelle konsummønstrene i samfunnet. Tvert imot så det sånn at andelen øker hvis folk flest begynner å drikke mer. Hvis folk i Tromsø drikker 50% mer enn de gjorde for 20 år siden, så sannsynligheten høy for at det omtrent 50% flere alkoholikere også i denne byen. Moralsk, normativt kan vi si dette på den måten. Hvis vi så bærer vi alle de vanlige konsumentene, vi bærer alkoholikernes forbruk på våre skuldre. Helt til slutt skal jeg da si litt grann om noe som jeg har jobbet med for noen år siden, nemlig dette med alkohol i byalder, som jeg synes veldig viktig for dere som jobber med unge mennesker. Og hvis vi ser på alkohol i byalder i et sånt vanlig utvalg som dette, så vil vi se at det første som poenget her, det at det et veldig langt tidspunkt som det vanlige i statistisk forstand når det gjelder alkohol i by. Altså, i statistisk forstand så det nok så vanlig å debutere når du en 12-13 år, men det også nok så vanlig å debutere når du oppe i en 17-18 år. Vi ser at på 18 år så det rundt 80% som har debutert, men det altså over hele dette tidspunktet her hvor det stiger fra en rundt 20 til 80, så det en periode på en 6-7 år. Så hvis noen spør dere, når det vanlig å debutere med alkohol, så kan dere enten angi begrepet som median, som vil være da en sånn rundt 15 eller noe sånt, halvparten debutert, eller så kan dere i stedet si at jo, det vanlig å debutere over en periode på 6-7 år. Så et veldig langt tidsspenn hvor det vanlig å debutere. Det viktig å si, fordi at det veldig mange som befinner seg oppe i dette området her som oppfatter seg som prektige avvikere. Så veldig mange som ikke har debutert når de 16,5 år, og det ganske mange som vi ser her som da tenker at jeg et prektig unntak. Og en grunn til at det veldig mange som opplever det noe som knyttet til det vi kaller majoritetsmisforståelsen. Men som kjenner til hva den innebærer. Ja, noen nykker her, så jeg kan si det helt fort. Den innebærer at hvis du går inn i en vanlig klasse og spør
Du selv tidligere eller senere ute når det gjelder sex, når det gjelder rus og andre ting? Så vil de aller fleste si jeg senere ute enn de andre. Altså, jeg et prektig unntak. I en klasse kan det være opp til en 70-80% som sier at jeg blant de aller sånn prektigste, snilleste, uskyldigste i klassen. Og det går jo ikke opp. Det går jo ikke opp at liksom 70-80% mener at de mye mer prektige enn gjennomsnittet. Da kan man spørre, hvorfor det sånn? Hvorfor det sånn at de aller fleste da tenker at andre ungdommer mye mer utagerende og lever mye farligere enn jeg selv gjør? Du kan ikke se forklaringen på det. Det var litt dårlig tid her, så jeg skal si det jeg tror hovedforklaringen. Det rett og slett at de som da tidlig ute, de tar veldig mye plass i det sosiale rommet. Altså, jeg har vært veldig ofte på skoler og intervjuet ungdom og sånne ting. Du på en mandag der, så vil det ofte stå en gjeng av gutter i skolegården, og så vil en av gutta si at fy faen, på den festen på fredag, vet du, fy faen, bra damer, og fy, spøy noe jævlig, og skikkelig hardt kjør og sånne ting. Og det var altså da kanskje 6-7 stykker som står i den gjengen der sånn, og de andre står med litt store øyne og ser på den typen som har vært der det foregår, og fine saker. Så var det kanskje sånn at de fem andre satt hjemme hos Skavlan, altså mor og far og så på Skavlan og spiste chilinøtter og hadde det ganske koselig, men altså, det ikke noen større å komme i den sammenhengen der. Nytter ikke å si da at jeg skjønner at det var bra dame på den festen der, men det var faktisk veldig hyggelig hos mamma og pappa. Mamma hadde laget pizza, innmari god og sånn. Altså, da holder du kjeft, altså. Sånn at det noen fortellinger som får dominere i det offentlige rom. Og det fortellinger om denne typen erfaringer som kan være relativt uskyldige, nei, som kan være relativt, altså ikke veldig vanlige, men som allikevel da får mye mer oppmerksomhet enn det store flertallet av vanlige fortellinger. Og så jeg kan også si at dette veldig vanlig i mediene. Altså jeg har, siden jeg har forsket på dette i 20 år, så har jeg kanskje fått 1000 telefoner fra forskjellige journalister som kan ringe til meg, så kan de si, en vanlig samtale kan være, ja, hallo, jeg fra Dagbladet her, hvis dere har hørt det der på lørdag ettermiddag, jeg fra Dagbladet, eller fra Asker og Bærum bystykket, jeg hørte at det innebærer mye heroin og prostitusjon blant jenter på 13 år på Asker stasjoner. Så hvis jeg sier da, nei, du, det feil, du kan bare si det feil. Ja, men jeg har hørt det, flere som har sagt det og sånne ting. Det var noen som sa at du kunne si mer om det. Ja, men det feil, så det ikke noe vits. Det kan være ett, kan være en jente eller noe sånt, men det ikke noen tendens til det. Tvert imot så det sannsynligvis noe mindre bruk av heroin i den aldersklassen og sånne ting. Du, altså, jeg har faktisk veldig sikre kilder på dette. Altså, du merker at i stedet for å si at nei, men det var jo kjempefint, gladnyhet for Asker og Bærum, lite heroinbruk, ikke noe prostitusjon blant vanlige ungdommer i Asker og Bærum, så liksom skuffelsen til å ta og føle på, altså. Fordi selvfølgelig førstesideoppslaget ryker. Så det også i det offentlige rom en veldig tendens til å fortelle de som negative og uheldige historiene, og ikke hovedhistorien om at vanlig ungdom oppfører seg normalt temmelig bra. Så det på en måte på et slags kollektivt nivå en majoritetsmisforståelse som reproduseres hele tiden. Derfor så noe av det første som viktig når det gjelder forebygging blant ungdom, det å gi et realistisk bilde av det greiene her sånn, nemlig at det faktisk stor variasjon. Det mulig å være helt ålreit og ikke veldig anormal og pussig, selv om du da ikke har alkoholdebutert før du fylt 17 år, for eksempel. Bare de siste par minuttene skal jeg bare si hvorfor dette viktig. Jo, vi har gjort en studie hvor vi har fulgt disse ungdommene da, over en 20 års tid, og da ser vi altså på de som starter tidligst, så ser vi at de ligger høyest i konsum gjennom hele tenårene. De som starter når dette før fylte 13 år, det de som starter når de 13 år, det når de 14, 15, 17, 19. Og vi ser at hvis du forteller meg når du debuterte, så skal jeg si deg ganske mye om hvor mye du drikker når du 20 år. Nå kan det være mange grunner til det. Det kan for eksempel være at de som tidligst ute da har spesielt belastede familieforhold, at de lever i et veldig fuktig miljø og så videre, at for eksempel her finnes en stor gruppe ungdom med store adferdsproblemer og så videre. Men i denne stunden så har vi veldig mye informasjon om den, så vi kan langt vei kontrollere for dette her sånn. Og min konklusjon at det en separat og veldig sterk risikofaktor, det å begynne å drikke tidlig, lav alkoholdebutalder. Det danner grunnlaget både for risiko der og da, altså skader, ulykker, seksuelle krenkelser og så videre. Det en veldig dårlig idé at ungdom på 12, 13, 14 år
opp mot 15-16 kanskje også, bruker mye alkohol, ikke minst i det offentlige rom. I tillegg så taler veldig mye for at du der danner grunnlaget for veldig uhensiktsmessige måter å bruke rusmidler på, til selvmedisinering og på andre måter. Så igjen, særlig for sårbar ungdom, så er dette en veldig farlig og uhensiktsmessig måte å bruke rusmidler på. Så jeg vil si at noe av det viktigste dere bør få ut av dette her, sånn, det er å rette søkelyset mot alkohol i byalder, og prøve å jobbe med dette i, allerede da fra 7. og 8. klasse, hvor det normalt er noe som begynner å skje i enkelte grupper. Men da tiden min gått, så da må jeg runde av der nå.